Her i Rødt Kort så elsker vi å snakke fotball, og hvem bedre, tenker jeg da. Vi snakker litt med Jonas Jæver i dag, La Liga, Serie A, vi skal bevege oss litt i det landskapet der. Det var et par herlige kamper i går, blant annet Barcelona, Athletic Bilbao. Dine første tanker om den kampen? Jeg synes det var gøy å se Marcelino i sin første kamp som Athletic-trener. Jeg synes det gøy å se Lionel Messi stråle litt igjen. Og så det kanskje gøyest av alt da, å se at man har fått en ny stjerne på den spanske fotballhimmelen. Pedri virker å være helt enestående, og det gøy å se at man har nye talenter i spansk fotball. En kamp proppfull av snakkelser. Vi begynner med keepertabbe, ganger keepertabbe. Vi hadde to her, Unai Simón, som mange spår Spanias neste nummer én. Hadde ikke den beste dagen på jobben? Nei, Unai Simón virkelig et stort keepertalent og har vist det til rangs. Men det et eller annet som skjer med spanske keepere etter at de har fått landslagsdebuten sin. Altså, du har jo sett David De Gea som har slitt for Spania, du har sett Kepa Arrizabalaga som har slitt for Spania. Nå ser du Unai Simón som har slitt for Spania, så man lurer litt på om den keeperplassen til Spania litt for hekset. Men hva det han gjør her? Altså, han jo åpenbart feilplassert. Nei, altså det virker som han skal ut, at han tror at Pedri skal gjennom, men i stedet for tar han jo en touch, og da virker det som Unai Simón rett og slett bare på halvdistanse. Han jo vanligvis en veldig offensiv keeper, og som regel der ute, men han blir tatt helt på senga, og det gjør han jo en gang til i løpet av kampen også. Ja, den kommer jo her, og den nå jo, altså bokstavlig talt, definisjonen på halvdistanse. Dette her jo David Seaman mot Ronaldinho VM 2002 all over again. Altså, han vet jo ikke hvor han en på banen virker det som, og så vet han ikke om han skal gå hele veien ut, og så feilberegner han ballbane, og så det en enkel jobb for Messi til slutt, da vel? Ja, Pedri. Pedri til slutt, så er det hyggelig. Og Pedri. Ja. Vi må jo fortsette i den gata der, fordi han hadde en fantastisk kamp i går, mål og assist. Ja. 18 år, spilt 17 kamper i La Liga i år, 5 i Champions League. Ja. Bare 18 år. 2002-modell? Ja, jeg blander jo Messi og Pedri, og det med god grunn, for nå de nesten like gode i Barcelona, synes jeg. Og Pedri, som jeg sa innledningsvis, han den virkelig nye stjernen på den spanske fotballhimmelen, i det at han nå kalles den nye Andrés Iniesta. Og når du får det på deg i den alderen der, da det noe helt unikt. Og det man ser også at han tør å ta ansvar, han tør å gjøre de tingene som man kanskje har ønsket at spillere som Coutinho og Griezmann skulle gjøre, det det han som gjør. Jeg så det var en rangering nå der han kanskje verdt like mye som de spillerne på overgangsvinduet, og det med god grunn. Mm. For han jeg helt sikker på at han kommer til å spille mange år for det spanske landslaget og kan være en del av det som tar Spania inn i det neste mesterskapet. Fantastisk detalj der, når han slipper til Messi, ruller han bakover. Altså, da har du kjenslene, ikke sant? Det godt til for Real Madrid med Benzema, da, helt riktig, men det også veldig mye Iniesta over det han gjør, altså den følelsen med ball, den magiske evnen han har til å finne lagkammeratene sine. Det ikke ofte du ser et sånt talent. Men Messi, som hadde en fryktelig sommer. Hva skal man kalle den sommeren? Altså han ville jo vekk, og prøvde å krige seg vekk, men fikk nei. Og så blir han da værende. Og vi snakket litt sammen for noen måneder siden om det. Messis motivasjon og så videre. Hvordan synes du han har klart seg denne sesongen med det i bakhodet? Det ganske interessant, fordi at for hver kamp som går, så det kroppsspråket til Messi som ofte den store snakkelsen i spansk presse. Altså, har Messi smilt? Har Messi sett syret? Henger han med huet? Ja. Og det varierer jo veldig. Og Lionel Messi har jo også nå vært i et intervju med spansk presse der han har snakket om at han ville vekk, og var veldig tydelig på det, og at det noe rotten som foregår i Barcelona. Nå har jo det rottene forsvunnet i det at det ikke lenger har tidligere president, at Bartomeu og hans stab borte, ja. Så man venter på presidentvalget i Barcelona. Og det tror jeg gir Messi litt sånn økt motivasjon til å ønske å levere, og ønske kanskje se på muligheten for å bli værende i Barcelona. Ja, for det jo mange som har kanskje ikke trodde at han kom til å ta det steget når det ikke ble i fjorsommer, så kanskje neste år Manchester City, PSG har vært nevnt. Hva tror du? Blir han værende i Barcelona nå likevel? Det millionkronerspørsmålet. Det tror jeg alle lurer på. Jeg har vanskeligheter med å se Lionel Messi i hvert fall i en annen europeisk klubb enn Barcelona. Det ryktes jo da om at Luis Suarez og Lionel Messi har lyst til å dra til USA sammen, og det var en av de tingene Messi sa i det intervjuet som kanskje var mest oppsiktsvekkende. At han drømmer om å spille i MLS. Han vil prøve USA en gang før han legger opp. Om det skjer til sommeren, det vet jeg ikke helt. Jeg tror kanskje han og Suarez, hvis de skal sammen, venter et år til. Mm. Og så tipper jeg at hvis det blir Joan Laporta, som den som presidentfavoritten nå i Barcelona, den som ser ut å kanskje kunne vinne valget, så tror jeg han sitter med best kort på hånda, for han kjenner Lionel Messi, han kjenner faren til Lionel Messi, som hans agent, og kanskje den som får han til å bli værende i Barcelona, i hvert fall en sesong til.
9 mål, 4 assist på 16 kamper er fasiten for Lionel Messi. Er dårlig? Dårlig for Messi? Ikke sant? Det er fantastisk. Ja. Nei, men de to målene hans i går da, det er jo klasse. Han viser jo klasse. Det har vært mye stang ut for Lionel Messi denne sesongen her, og det har vært litt mer stang inn den kampen her, og når han får spesielt scoringen til Pedri, eller assisten til Pedri og hans scoring der, det er typisk Messi-scoring også, synes jeg. Han så ut til å stråle mer, og jeg synes når Messi er i spillehumør, så er det jo ingen spiller i verden som er bedre etter mitt syn i hvert fall. Så en spilleglad Messi, motivert Messi, er en glede for et hvert fotballøye.